Mitt navn er Tone Staum. Jeg begynte som summer intern i merkevareavdelingen i Mills. Så har jeg jobbet 2 år som produktsjef, blant annet med ansvaret for Delikat og lanseringen av Plantegod grønnsakspålegg. Og nå er jeg merkevaresjef for Olivero og Melange. Helt fra dag 1 i internshipet følte jeg meg veldig inkludert og fikk være med på mye av det avdelingen gjorde. Ble kjent med mange og fikk se hvordan de ulike jobbet, som var veldig lærerikt når jeg hadde et case som jeg skulle styre helt på egen hånd, men som skulle gi verdi for de som sitter i avdelingen fra før. Det som var mest spennende var å se hvordan arbeidshverdagen faktisk var i selskapet. Det å få være med på alt mulig som man vanligvis ville gjøre som produktsjef her. Alt fra å hente inn forbrukerinnsikt og gjøre undersøkelser til å foreslå en posisjon for merkevaren og komme opp med en innovasjonsplan for videre linjeutvidelser. Tone er et av mange gode eksempler på noen som har grepet sjansen og levert. Tar du initiativ og skaper resultater sammen med andre, blir du sett og får mer ansvar. Som produktsjef har jeg ansvaret for forbrukerinnsikt og trender, og vi kom opp med ideen om grønnsakspålegg, og har da lansert dette produktet etter mye testing. Det er et veldig tradisjonsrikt norsk selskap med merkevarer som alle kjenner til. Og det er utrolig gøy å være med på å forme de produktene og hva vi skal spise i fremtiden.